Hei på deg, og hjertelig velkommen til pedagogisk bruk av IKT på Høgskolen I Østfold. Eller kortnavnet IKT PedMOOC, som vi kommer til å bruke resten av dette studiet. Jeg heter Magnus Nord, og fagansvarlig for dette nettstudiet. Sammen med meg har jeg en gjeng med skikkelig dyktige mennesker. Jeg har med meg Jon Erik, jeg har med meg Eva, jeg har med meg Sonja, som fagpersoner I dette studiet, og så har jeg med meg veilederne våre, Ole Andreas og Anette. Og sammen skal vi prøve å gjøre dette semesteret til en god studieopplevelse for deg. IKT PedMOOC, det ikke det samme som IKT MOOC. Og det sier jeg fordi at veldig mange av dere har akkurat vært gjennom IKT MOOC, og de fleste av dere har vært veldig fornøyde med det studiet. Og ja, studiene ligner veldig på hverandre, men det også forskjeller. Og forskjellene at nå det litt mer I dybden enn denne verktøykunnskapen som vi holdt på med I IKT MOOC. Vi kan si at IKT MOOC var digital kompetanse, nå skal vi over til profesjonsfaglig digital kompetanse. Oppgaven også litt annerledes. Vi har noen oppgaver som I IKT MOOC som vurderes til bestått og ikke bestått. Men vi har også to eksamensoppgaver, sammensatte tekster og Flip Classroom, begge som du kommer til å få gradert karakter på. Og så har vi som I IKT MOOC en del oppgaver som vurderes bestått ikke bestått, og som en del av eksamensmappe 2. Og I eksamensmappe 2 der finnes det en del oppgaver som har absolutte frister. I IKT MOOC der var jo alt fleksibelt, men her har vi en del peer review oppgaver som må leveres til gitte frister. Jeg kommer tilbake til det om litt. Vi har en hypotese om at du kommer til å like dette studiet, og hvorfor tror vi det? Jo, det også som IKT MOOC, så IKT PedMOOC 100% fleksibelt og nettbasert. Selv om studiet foregår I Halden, som en skikkelig, skikkelig koselig by, så må du aldri en tur ned til oss I Halden. Fordi både å studere og ta eksamen, det gjør du på nett I dette studiet. Tidligere studentkull har sagt det du ser på skjermen nå om dette studiet, og vi håper jo at du skal bli like fornøyd med det læringsdesignet og det innholdet som vi presenterer for deg I IKT PedMOOC. På skjermen nå så kan du se hvordan de forskjellige studentkulla før deg har vurdert de forskjellige modulene som I dette kurset. Det IKT og læring, det digital studieteknikk, det sammensatte tekster, det digital dømmekraft, det klasseledelse I digitale omgivelser, vurdering for læring og Flip Classroom. Og som du ser, kan du se hva studentene har vurdert I forhold til læringsutbytte av disse modulene tidligere. Dette kurset det starter med et forkurs, og for deg som gikk IKT MOOC, så dette faktisk akkurat det samme kurset som I IKT MOOC. Og vi vil oppfordre deg til å finne deg en læringsvenn. Det på en måte mye mer forpliktende å ha noen å samarbeide med enn å jobbe alene. Så vi vil absolutt anbefale deg å få en læringsvenn. Og vi har på en måte en egen datingtjeneste da, inne I forkurset som kan hjelpe deg å skaffe en læringsvenn. Og får du ikke noen der, så kontakt oss, og så skal vi prøve å hjelpe deg å finne noen. Som kanskje studerer da på samme tid av døgnet som deg, enten dag eller kveld, eller et sen kveld, eller I helgen og så videre. Finn gjerne noen som enten geografisk lokalisert sammen med deg, kanskje en kollega, eller noen som kan studere på samme tid av døgnet som det du har tenkt å gjøre. Ofte får jeg et spørsmål fra studentene på hvor mye tid trenger jeg for å studere IKT PedMOOC. Og her sier jo staten veldig klart at normert tid for å studere 15 studiepoeng på en høyskole eller universitet, det 20 timer per uke. Men I praksis avhenger jo dette her veldig av forkunnskapen dine, hvor digital du når du starter på dette studiet. Og på skjermen nå så kan du se hva studenter I forrige kull sa de brukte av tid når de studerte IKT PedMOOC våren 2022. Så det jo dette med hvordan stiller vi spørsmål I dette kurset som asynkront og på nett.
På en måte så har du ikke læreren i klasserommet og kan stille spørsmål. Så hvordan stiller du da spørsmål i dette nettstudiet? Ja, for vi anerkjenner jo det som veldig viktig, at når du lurer på noe og ikke klarer å finne ut på egen hånd, så må du på en måte få et svar. Hvis ikke, så skaper jo det frustrasjon. Vi har flere forskjellige kanaler for å stille spørsmål, og litt forskjellige typer spørsmål kan stilles i forskjellige kanaler. Først og fremst så kanskje den viktigste kanalen vår, det diskusjonsforumet vårt. Der har vi en diskusjonstråd per modul. Og vi ønsker at du går fram på følgende måte. Først så går du inn på modulen, ser på hva andre studenter har stilt spørsmål om. Kanskje noen har stilt det samme spørsmålet som du lurer på. Du kan lese svaret enten fra medstudenter eller fra oss lærere eller veilederne. Men hvis ikke svaret der, ja da ønsker vi at du tar og stiller spørsmålet ditt der. Jeg som fagansvarlig, jeg dyslektiker, og jeg liker da veldig mye mer å svare deg med video enn å svare deg med tekst. Rett og slett fordi jeg kanskje bare uttrykker meg bedre med video. Så vil vi nevne at vi har Canvas-appen. I Canvas-appen der får du akkurat det samme som i nettversjonen, men det kan være greit det å ha mobiltelefonen din tilgjengelig, og der for eksempel få et varsel når veileder har vurdert oppgaven din. Så det den populære videoveiledningen, og også her i dette kurset har vi 25 timer i uka av videoveiledning tilgjengelig for deg. Og det mandag til fredag fra klokka 11 til klokka 1, og fra søndag til torsdag fra klokka 18 til 21. Vi har funnet ut at veldig få studenter studerer fredag kveld og på lørdag, derfor har vi droppet veiledning på disse tidspunktene. Vi bruker videoveiledning for det veldig praktisk, for da kan du nemlig gå inn og så kan du dele skjermen med oss, da blir det lettere for oss å finne ut av hva som ditt problem. Og typisk sånne problem som at jeg får det ikke til, det ser ikke sånn ut på skjermen min som Magnus viser i videoen, da det bedre at du stikker inn på videoveiledning, for da det sikkert en liten teknisk sak enn å stille slike spørsmål i diskusjonsforum. Et annet sted du kan stille spørsmål, det Facebook-gruppe. Vi har en Facebook-gruppe fordi vi vet at mange studenter liker å bruke Facebook. Men på Facebook der ønsker vi bare generelle spørsmål om studiet. Vi ønsker ikke at du stiller fagspesifikke spørsmål knyttet til en spesifikk oppgave. Det rett og slett fordi at da må vi sannsynligvis svare på det samme spørsmålet mange, mange ganger, i og med at det kommer ganske langt ned i strømmen og svar på Facebook. Så kan vi heller ikke pålegge noen studenter å være i sosiale medier. Derfor vil det også finnes en diskusjonstråd i diskusjonsforumet i Canvas som heter generelt. Så hvis du ikke vil på Facebook, så kan du stille dine generelle spørsmål også inne i diskusjonsforumet. Men av og til, da passer det seg ikke å stille et spørsmål i plenum. Og da har vi det vi kaller for en lufteventil, altså sender du en melding til meg på Facebook, eller en mail, eller en melding i Canvas, så svarer jeg ikke på den. Det ikke for å være uhøflig, men det i forhold til dette med skalerbarhet og kunne håndtere så mange studenter som vi har på dette studiet. Men vi har en lufteventil, og det e-postadressen mookalfakrøllhioff.no. Sender du en personlig spørsmål inn der, så vil en på teamet vårt svare deg forhåpentligvis innen veldig kort tid. I dette studiet så har vi en modul som heter vurdering for læring. Og vi pleier å si at vi prøver å practice what you preach. I denne modulen så vil du oppleve mange forskjellige oppgavetyper, og du vil oppleve ulike typer tilbakemeldinger, gjerne av formativ art, altså læringsfremmende kommentarer. Og vi vil gjøre deg oppmerksom på at dette et bevisst valg fra vår side. Vi ønsker at du skal føle på kroppen de forskjellige vurderingsformene og tilbakemeldingsformene. Fordi at vi tror at det lettere for deg å ta disse i bruk hvis du har opplevd det selv, eller enn bare hørt det i teorien.
Her kommer et lite innlegg som vi fikk på Facebook-gruppa for et par år siden. Jeg synes den passer, for jeg håper at dette også skal bli din opplevelse. Jon Terje han sier, nå jeg godt ute I modul 6, jeg har jobbet 20 år som lærer. Dette studiet, sammen med mange års erfaring, har gitt meg mange gode refleksjoner. Jeg har ikke angret sekund på at jeg meldte meg på dette kurset. Tipp, topp, tommel opp. Og litt senere så kommer Martine. Og Martine, hun på dette tidspunktet, så hun grunnskolelærerstudent. Og hun sier, må bare slenge meg på her. Har lite erfaring som lærer utover et par år underveis I studiet. Men etter å ha studert de siste 5 årene for å bli lærer dette det første stedet hvor jeg blir utfordret på å faktisk bruke og reflektere over gode pedagogiske prinsipper, og hvor jeg opplever at det brukes på meg gjennom innlæring av pensum. Det forfriskende å få gode modeller på hvordan det kan gjøres I klasserommene. Takk. Og så måtte jeg selvfølgelig spørre disse studentene om jeg fikk lov til å bruke sitatene, så da sa Jon Terje, «Jepp, det går bra!» Og så spurte jeg Martine om det samme, og da fikk jeg dette svaret. Hei, det selvfølgelig helt greit. Takk for at du spurte. Fortsatt så utrolig fornøyd over å ha fått helt konkrete verktøy og pedagogisk input som har gitt meg mer kompetanse og autoritet som, snart, lærer. Det bare skikkelig bra. Dere skal være stolte av at dere har klart å faktisk bruke alle de gode pedagogiske ideene. Hittil har jeg trodd at det bare har vært gode ideer siden de ikke har blitt brukt på meg I andre fag I lærerstudiet. Takket være dette opplegget har jeg fått tro på at det faktisk går an å bruke det godt. Takk igjen, og lykke til med videre undervisning. PS. Det skal sies at dette I tillegg kommer fra ei som aldri har vært teknisk anlagt eller interessert. Så jeg starta på dette studiet med en klump I halsen. Men man kan til oversiktlig og brukervennlig studie skal man lete lenge etter. Takk. Slike kommentarer, det varmer et lærerhjerte, og jeg håper at du skal sitte igjen med noe av den samme opplevelsen når du ferdig med dette studiet. Studiet, det bygd opp av tekst, artikler, videoer, oppgaver og quizzer. Og når vi har spurt studenter på tidligere kull, så sier et stort flertall av de studentene at studiet det passer alldeles glimrende til å studere som selvstudium. Men trenger du hjelp, vit at veiledning like rundt hjørnet. For å få tilgang til innholdet I dette kurset, så går du inn I Canvas-kurset, går opp og trykker på venstre på moduler, og da får du en oversikt over de 7 modulene I kurset. Så trykker du på denne pila som vises på skjermen her, og du ekspanderer da sidene for å se innholdet. Og tanken at du skal studere her som en læringssti. Du klikker på en side, studerer siden, og trykker på neste, og neste, og neste, og så videre. Og sånn jobber du deg gjennom pensum I modulen. Dessverre så det ikke noen sånn bokmerkefunksjon eller progresjonsbar som gjør at du kan komme tilbake til akkurat samme sted der du slapp sist. Så det må du huske på egen hånd. Her ser du et eksempel av hvordan en side kan se ut med tekst og videoer og quizzer og så videre. Alle modulene de starter med en side sånn som dette her, som starter med en introduksjonsvideo og en tekstlig forklaring av hva modulen inneholder. I introduksjonsvideoen så får du også vite det samme, og du får vite litt om de oppgavene og forventningene som ligger til deg I denne modulen. Du får også se nederst på siden her, så vil du alltid kunne se på hver side læringsmålene for modulen og hvilke oppgaver som knyttet til denne spesifikke modulen. Nå tenkte jeg vi skulle se på tidsfrister for innlevering av oppgaver I Canvas. Aller nederst på forsiden I Canvas så ser du denne oversikten her, eller nest nederst for å si det sånn. Der får du en oversikt over hvilke oppgaver som skal leveres når. Og jeg ber deg legge merke til fargekodene, der gul det frivillige innleveringer, og rød det absolutte frister. Og det her IKT PEDMUK skiller seg fra IKT MUK, da det finnes en og annen sted absolutte frister. Og vi har på en måte 3 vurderingsnivåer I denne modulen, det multiple choice tester. Det altså tester som du får enten underveis I modulen eller som sluttester. Hvis du får det underveis I modulen, så får du en formativ tilbakemelding, altså hvis du svarer feil, så får du vite hvorfor det feil.
Og så møter du en samling av de samme spørsmålene, slått sammen og trukket ut til slutt som en summativ test I slutten, og da må du ha 80% riktig. Du kan gjøre dette her hvor mange ganger du vil innenfor de 20 minuttene som du har tilgjengelig, og den beste karakteren den lagres. Når jeg har spurt studenter tidligere, så sier de at de setter veldig stor pris på både quizzen som underveis I modulen, og også sluttesten. Som på IKT-MOOC så det en del oppgaver som vurderes bestått og ikke bestått, som du får I løpet av modulen. Mange av de har fleksibel innlevering, men noen har absolutte. Og noe som nytt I dette studiet kanskje for mange, det peer review eller medstudentvurdering. For eksempel I modul 4 så skal du levere en oppgave I uke 10, men du skal også gi tilbakemeldinger på to andre studenters oppgaver I uke 11. Og det samme har vi I modul 6, der skal du levere en oppgave I uke 15 og gi tilbakemelding på to medstudenter I uke 16. Og begge de to oppgavene må være gjort I forhold til at oppgaven totalt skal være bestått. Og til slutt så har vi to eksamensoppgaver som vurderes med gradert karakter fra A til F. Det sammensatte tekster der du skal levere et produkt og en refleksjonsvideo, og så det eksamen I Flip Classroom der du skal levere et Flip Classroom undervisningsopplegg og du skal levere en refleksjonsvideo. Refleksjonsvideo, det kanskje en ny eksamensform for mange. Her kan du se på skjermen hva studentene på forrige kull syns om dette her. De sa at det litt skremmende til å begynne med, men etter hvert så ble de egentlig veldig fornøyde med det. Og når vi spurte studentene når vi ferdige med studiet, hvilken eksamensform ønsker du på din neste eksamen, ja da var det over 80% av studentene som sa at dette eksamensformen jeg kunne tenke meg på den neste universitet-høyskole-emne som jeg skal ta eksamen I. Dette her en måte en muntlig eksamen der vi tar bort det der med eksamensnervene og tidspress og sånne ting, så du kan få bruke lang tid og levere et godt produkt som du står faglig innenfor. Her eksamensdatoene. Og eksamen I sammensatte tekster og I Flip Classroom, de skal leveres I eksamensprogrammet Inspiria. Inne I kurset forklarer vi deg hvordan du gjør det. Alle andre oppgaver de skal leveres I Canvas på samme måte som I IKT-MOOC, og sammensatte tekster skal leveres fredag 3. mars klokka 14.00. Flip Classroom skal leveres fredag 26. mai klokka 14.00. Ellers så skal absolutt alle av de andre små oppgavene også der være levert samme tidspunkt. Men de har som I IKT-MOOC, hvis du leverer innenfor fristene, så får du tilbakemelding på om oppgavene bestått eller ikke bestått underveis. Absolutt siste tidspunkt for sensur, det 16. juni. Vi håper at vi blir tidligere ferdige enn som så. Nå viste jeg deg akkurat eksamensplan, men absolutt helt til slutt på forsiden vår I Canvas, så finner du dette evnesammendraget. Så det på en måte en oversikt over alle tidsfristene, på samme måte som I semesterplandokumentet som ligger hakket over. Men vit det, hvis du skal ha en oversikt, så det nederst på forsida I Canvas, og prøv gjerne å ligge litt I forkant, I stedet for å være heseblesende sånn, akkurat I forhold til innleveringsfrister. Jeg vil benytte anledningen til også snakke litt om eksamen I sammensatte tekster, for den kommer allerede I uke 9, og det kan føles veldig tidlig for mange. Vi anbefaler at du starter tidlig med å jobbe med denne eksamensoppgaven, og at du på en måte, vi vet at dette en oppgave som trengs å modnes litt over tid. Derfor tilbyr vi deg veiledning. I uke 6 kan du få levere inn et veiledningsdokument som vi gir deg tilbakemelding på, slik at vi på en måte kvalitetssikrer litt av prosessen din. I uke 7 skal vi ha et videomøte der du kan få lov til å møte oss og stille spørsmål knyttet til eksamen hvis du trenger det. Det kan du selvfølgelig også gjøre til enhver tid I diskusjonsforumet I Canvas. Kursinnholdet I kurset det finner du på heofinstruction.com og på kurset som heter 7304. Eller du kan gå på heofinstruction.com/courses/7304.
Og dette innholdet, det får du først tilgang til når du har fått opptak som student, og du har vært på studentweb og godkjent studieplanen din. Helt til slutt så skal jeg gi deg to gode tips. Det ene er for å oppsummere, skaff deg en læringsvenn, en å studere sammen med, en du kan diskutere med underveis. Og det andre er, benytt de mulighetene for veiledning som ligger der. Enten det snakk om diskusjonsgruppe, Facebook-gruppe eller videoveiledning. Da gjenstår det for meg bare å ønske deg masse, masse lykke til med studiene IKT PedMOOC våren 2023.